Velkommen til det store kanoniske ensemblet 2024. Nabla ville aldri bli det samme som det var før denne skjebnesvangre dagen. Om jeg bare kunne gått tilbake og vært på Ske, det hadde gjort hele forskjellen. Så det dere sier er at dere ikke vil arrangere Ske på ubestemt tid? Så styret skal bare bli sittende? Nei. Det kan dere ikke mene. Dette vil jeg ikke stille meg bak. Jeg stiller motforslag. Nei! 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 Så ingen imot? Ja vel. I min tid sto Ske for det store kanoniske ensemble. På Ske i 2024 fikk styret presset gjennom å endre det til Synnøves kule etterfest. Og da bingoen ble avgjort, så skjedde det. Da har vi gjort et gyldig valg. Og med én stemme med overvekt ble resultatet av... Bingo! Og resultatet ble at Synnøve er Nablas nye leder på ubestemt tid. Og alt ble bare verre fra da. Det ble satt inn 3 nye kjøleskap på kontoret, så ingen lenger kunne høre hverandre. Veggen falt ned, og linjeforeningen ble til slutt oppløst. Nå er det kun fondstyret igjen. Så kunne jeg bare gå tilbake til denne dagen. Så ville jeg gjort alt annerledes. Jeg ville dratt på Ske, og sørget for at denne ene, avgjørende stemmen ble lagt til, og at avstemningen gikk andre vei. Kom på Ske 15. februar 2024.